Hei, hjertelig velkommen til min eksamenskonsert her på Baratue. Takk for at dere kom. Før Johann Sebastian Bach sin tid, så var musikk bare musikk. Forskjellige akkordprogresjoner var bare noen rekker mot et mål. Men Bach var forkjemper for noe som het affektlæren. Det at alle akkorder, alt mulig dynamikk har en funksjon, et symbolikk kan man nesten si, en mollakkord kunne bety frustrasjon eller sinne, sorg, mens en durakkord kunne bety håp eller glede eller det guddommelige. Bach var veldig religiøs, og da kona hans døde, så uttrykket han seg med denne partitan i D-moll for solofilin, og hvor det kulminerer i Chaconne, som siste satsen som jeg skal spille opp.
Thank you.
artister med respekt for seg selv skal jo ha en høyre hånd, en partner, og jeg har den æren av å være høyre hånda til det fabelaktige enmannsorkestret Gunnar Flagstad. Thank you.
Thank you.
vi har jo seg litt under klasseforstanderen, men hun sa, ja, husker du da vi var på sånn klassetur? Og så begynte mattelæreren å jage sløydlæreren rundt i skogen. ja, og hun sa det, og så gikk hun. Og da tenkte jeg, hva blir det her som gjør sånn? Men jeg tenkte sikkert også Schubert, da han skrev Bien. Thank you.
Fuglestad har skrevet Natur og Hulder. Dere vet jo Huldra som ingen har kommet levende fra, sies det, ikke sant? Det er en, enten så er hun pen, eller så er hun dritstygg. Men med en skikkelig forlokkende kropp, ikke sant? Sånn sett, kanskje jeg har sett Huldra på ryggen, jeg vet ikke. Men, også, hun forlokker unge eventyrere som meg, da. Ja, og så kommer vi alle tilbake. Thank you.
Yes, dere hørte da Dagdrøm av Alexander Rybak. Så da var det obligatoriske tunge repertoaret gjennomført. Da som vi studenter pleier å si da, at nå kommer den morsomme delen av eksamen. Morsomt for dere kanskje. Mens Gunnar og jeg, vi skal prøve etter beste evne å tolke ungarsk rapsodi, komponist, hvem vet, det en folketone, en ungarsk folketone, en trall, en tratt, som jeg da lærte av våre pappa, yes, som jeg lærte av deg da jeg var 14 år, på cirka 3-4 år siden. Noen spørsmål? Thank you.
Thank you.
Det masse man kan være så på her I verden. Ja, det det man. Thank you.